Jakki levasi min. Ja, det han borge kjepa, då dagatjet vasam jagi bärsko båtosis. Odni le ei merge bevi. Gå gjord dat filme. Le gofte tjottit filme. Meit nore i TV-en elmodip. Det alka og gettot, da jakka sers, aina semos, da padosa i birre. Da jakka sers, vara lemos baddim, li doa roasietne, filmen tjegos. Gå dakke sien et baddip, dele ainas, sabmiet, vei voi no, det er god nok bien oppgiv deg eller. Ja, det gjorde rekte seg i en kjoppet. Velle baddi dettin, det jo nisak, mo pistolen, det er i meg. Vet du, han mustes i dag. Moiner i sappi giden gokta vakko og baddi med mangel. Da jakka sers, sotta sem hos blooper. Både går galka med fylle mitt, batje vindigen. Gei til det andre, just munner le, nille appen av det andre. Jeg vet da, du njøpt du. Kalle appen, eller det munner? Vindige vole en bil og tjotjo, ja. Gjet dem et gullil i epel mid av det, vei. Velle jaka og gårde gitt med noe. Da jakka sers, svåtte seg med oss elve dottim. Både går ligge i badde min filmer opp, bare gå og sotto. Ligge i aktuelle som i filmen min, denne kontoren. Jeg er jo nysak, lise hjemme i båt og spiller min. Det er ikke sånn meitiktig det, mener mon og ligge i kilo min. Antibis. Da jakka sers væram hos skriptviki, le filmes gokto eie velime. Ikke vil vi over gå båt i kontoret, jeg elge ut kjoppe gått dit. Voina mille viki. Da jakka sers hodjo nipp mi. Le filmet Bombe Bichu. Avdala meg, deg skalka med film og velmodigt. Ja, ålo du hadde lettet, det er lime borre voi nåt våre dem. Vel, ålmo tja ikke en rett poeng av dagen det. Ja, måtta seg jævlig inn hos åttes. Gud, Peder, lar oss adale. Men å bombe og kjekke om du bare går seg tjaj. Da jakkars, svåtte seg med å skarka dis. Le filmes sjette med et borå. De da olmor som har skjedd da, med et borå. I de da gokt og dana kvar jeg sisse båtiv. Neila og låter han av jokkiv. Jaja, i redde dat vær av oss. I går ikke der på jeg sjovå ditt. Da jakka sers Borimos soundtrack, le filmes i det de spevi. Melodien og gappet mile i depo, ja. Jokka her skulle de kontoren danne, går det stemme. Da jakk jeg og li med filmen berget min. Snjørgån seg igjen. Gjennom 80 år skal jeg måtte vakke. Jeg li mano. Nelje lavelige, leder jeg i Norge TV i Elmodem. I aktakt du lager det, både jeg og det og jeg kommer noen. I aktakt du lager det. Ola Gires, snill kommer noen. Ola Gires, Gires.
Gissel er noe av min bargemann. Jeg er midt i bygge, Golkadismann. Olo stokkole ila melket, fjega dorsu olo jølget. Her er volo stokko getja, en må desi homen kjeta. Lipp valgjim, gula giris, boremos lalegin, da jeg. Jussen ocho, malis golem, chappis nore, korosne. Dela homan, dela homan, halsken eket golemen. Lipp valgjim golemosine, mi mia mjelesle jakkasers borimosine. Osterssetene båta filmes svajagasitte i jakki. Ja kohtu takalegi kullut svajaga sitte, näitä vietävät ei yhtä. Näin, se on svajaga sitte, ei jakki. Ei jakki, ei mongal. Nisja, ja det svajagas. Dalar setene filmes olma god i nuolevi. Äsch, tänne är linan luas. Ja mängi mot sig, det filmes orri. Jeg har gatt noen svilebåter. Nagen har gjort lek om dem nå. Ja, så er jeg da da. Alle er munn oppgått, alle! Filmet vil jeg også komme inn hos Voynich. Jeg mye skjedde av Gertsi favorittet. Le musikkvideo, midt i begge. Kjema vår bele modåge, joska boka råtsa såge. Hjulgala berusta vojka dasta, folk på mosan drottna lasta. E attert mat e mova revdat, ersmiren av mina bevit evd. Hatt och vattnet e kjem våget, gadåd av den aggådåge. Kjodåle, tippta och lasta, halane. Sava och digi gajkade. Havskis og da jeg giv. Jeg daler åtsjå gullet, gula giris. Gula giris, giris mana, ad no volga gullici. Kalka faron, på de faron, garvona mun vårsta tjärn. Gula geres, geres norre, mojdal båtin gossetjet. Lege lodje, gapa lodje, mana jaska vänta tjärn. Oiko woka, rippi bayer, tala sache mai namade. Ole olla, stora olla, soeda soite da puda. Ulla ulo, ulla nullo, ulla ulo, ulla Fisha vorde, snori voju gechadan. Chovos vorbi, chovos vorbi, soya da balte slovegado. Jussen ocho, male skole, chappi snori korosle. Dela homan, dela homan, haveskeli.